to andre leveregler. Avhengighet og sårbarhet. Avhengighet har vi snakket litt om. Men sårbarhet, det handler om muligheten til å fungere på egen hånd. Altså stole på seg selv. Være voksen, på sett og vis. Kunsten å være voksen er en bok som er skrevet som snakker mye om dette. Autonomi, altså selvstendighet, er å leve på egen hånd, frigjøre seg fra foreldre og partnere, ha et eget liv, en identitet, et eget mål, en retning som ikke baserer seg på støtte fra andre. Noen hjem oppfordrer til autonomi, å lære barnet å klare seg på egen hånd, ta ansvar utover god dømmekraft. Noen familier fostrer imidlertid overdreven tilknytning og avhengighet. Man lærer ikke ferdigheter til å klare seg selv. Man ble i stedet alltid hjulpet, noe som underminerte egne forsøk på å mestre ting alene. Så avhengighet kan oppstå på en måte på to måter. Du kan bli, kan være en slags overomsorg eller foreldre som som hjelper til med alt, og som ikke legger til rette for at barnet på egen hånd klarer å trene opp egne ferdigheter, men hele tiden er der og støtter og så videre. Kommer opp i skolealder, så hjelper de til med lekser, og hele tiden er på en måte hjelpsomme, men også undergraver barnets egen utvikling av selvstendighet. Det kan jo ha mange årsaker, men noen er jo på en måte har investert hele sin egen identitet og liv i et barn, og har en slags behov for at barnet skal være avhengig av foreldrene, og synes det er vanskelig at det kommer en dag hvor de skal leve på egen hånd. Og da kan man på et helt ubevisst nivå på en måte fostre en form for avhengighet og gjøre seg til en person andre kan være avhengig av, eller barna kan være avhengig av. Da risikerer man denne avhengighetslevregelen, hvor barnet rett og slett har blitt hjulpet så mye at de ikke føler det klarer å stå på egne ben, men hver gang de skal ta en avgjørelse eller finne ut av den, så ringer de alltid hjem eller sjekker ut eller stoler ikke på sin egen dømmekraft på sett og vis. Trenger en krykke. Det er også andre, det å fungere på egen hånd og være selvstendig betyr jo at man er trygg nok. Og den åpenbare avhengigheten er hvor barnet har blitt hjulpet for mye. Den skjulte avhengigheten er hvor barnet, sånn som Hege, på sett og vis kunne utvikle en mer form for skjult avhengighet, hvor man har barnet fått for mye ansvar på et for tidlig tidspunkt. Altså, barnet gjør mye, barnet må ta mye ansvar, har ikke foreldre som stiller opp nok, men blir på en måte forlatt til seg selv. Og da vil man jo trene opp en del ting, man vil klare seg. Dette er barn som klarer seg og ser veldig kompetent ut, også når de vokser opp, og i voksenlivet så kan man ofte ha en opplevelse av at ja, de klarer alt, eller de fikser alt, og de mestrer alt. Og på sett og vis så gjør de det rent faktisk sett, men følelsen er noe annet. Følelsen er at mitt liv er som et korthus, og plutselig bare kommer det et lite vindpust, så blåser, og så rakner alt. Plutselig så vil jeg bli avslørt som helt udugelig og inkompetent. Alt det jeg driver med, som folk ser jeg får til, det er egentlig bare fake. De føler seg som en fake, de føler seg at de seiler under falskt flagg, på en måte fordi at de ikke har denne trygge basen i bånd. Så igjen, det er jo tilbake til den trygghet man trenger i bunn, det er på en måte grunnmuren, det er det man står på. Hvis man har hatt for lite av det, men fått for mye ansvar, så har man kanskje klart det, men man vil aldri føle at man står egentlig trygt. Så må man bygge livet på sand, og det er på en måte den skjulte avhengigheten. Det er folk som klarer seg veldig bra, og mestrer ting rent sånn utad, men innerst inne føler seg veldig sårbar, og litt som et barn i en voksen verden. Nei, du er bokstavlig talt ikke avhengig av noen. Du klarer deg veldig bra, men du føler deg typisk som et barn i en voksen verden. Du føler deg veldig liten, du føler at utfordringen er himmelropende store, og du, ja. Så
beveger deg hele tiden med en sånn indre uro og en frykt for egentlig ikke takle livets utfordringer, selv om du gjør det. Det er derfor den skjult, så folk vil ikke oppdage det så lett. Du vil virke så kompetent, og dermed så får du også mer ansvar. Nei, det fikser du, det fikser du. Så på sett og vis så er mønster at du våger ikke å be om hjelp. Eller du har på en måte blitt hensatt til å ta ansvar, og du er nødt til å gjøre det. Og du på en måte utvikler ikke ja, evnen til å be om hjelp, eller du tenker at jeg må klare meg på egen hånd, jeg er ganske ensom. Man forlanger veldig mye av seg selv. Man forlanger veldig mye av seg selv, og problemet er da å få den, man får ikke, igjen så gjenskapes relasjonen fra oppveksten med for mye ansvar, for at du går ikke inn som den som, du legger deg ikke under og prøver å på en måte vise din sårbarhet for å få noe av andre, så det i relasjoner til andre, så virker du så selvstendig på ja, litt stolt og selvstendig, og så får du ikke, du får ikke gjensidige relasjoner, du får ikke det du trenger av andre mennesker, fordi at du, på grunn av denne skjulte avhengigheten, innerst inne så trenger du det, men ingen som ser det, og da bare bekrefter de deg som denne kompetente, og så må du bare holde sammen, ta deg sammen hele tiden.